Petters popshow presenteres av Ris Bilglass, PW Entertainment, din arrangør og underholdningsleverandør, Bunnpris, billig mat, raskt og enkelt, og DJ Charlie spiller dine favoritter. Velkommen til Petters popshow. I dag så skal vi oppsummere sesongen som har vært nå. Sesong 3 er det for oss da, som vi har holdt på med nå i vinter og i vår. Og nå har det jo heldigvis blitt litt sommer og sol, så da må vi oppsummere det vi har gått gjennom i det her siste, i den her siste perioden. Charlie, har du noen minner fra vinter og vår? Ja, gode minner. Nå ser vi lyset i tunnelen. Koronaen virker som vi har litt kontroll på, i hvert fall i Trøndelag. Og vi hadde mye artister som har lagt igjen energi i lokalene her. Ja, vi hadde med mye flotte, fantastiske artister som har vært veldig aktuelle i siste tida. Vi skal starte mimringa med et band som fylt 25 år i fjor, men de skal feire det i år. Her kommer Sie Gubba med deres siste singel, Drømmene. Ta med meg.
Sier gubba med drømmene var det. Vi skal over til et band som har holdt på mye, mye lenger enn 25 år. Bugges Firo. Dobbelte. Den har vel du et forhold til dobbelte, ja. De har det. Ja. Og Bugges, de, ja, dessverre så gikk jo trommeslageren Leif Rånes bort her i vinter, så ja, vi skulle ha hedret han Leif med et minutt stillhet, men han har fortjent det. Han har fortjent det. Så vi gjør det i ånden. Ja. Vi gjør det i ånden, så sånn er det det. Men vi skal høre Bugges Firo var her da og spilt sin store hit fra 1978, som både vann Norsktoppen og Europatoppen. Ja. Så da skal vi høre, Sjall, skal hette låta igjen? She loves you, yeah, yeah, yeah. Ok, da hører vi på Bugges Firo. Kan du huske 63 sangen var She loves you, yeah. Jukebox låt fra hver kafé. Sangen var She loves you, yeah. Og så rappet vi rockin' and rollin', shake of me, rockin' and rollin', sangen vi med, rockin' on every day. Vær i lov, en ny klisjé, I love you, she loves you, yeah. Alt var nytt, det skulle skje. Gode minner med Bugges Firo sin evigvarende slager fra 1978. Står seg fortsatt den? Ja, absolutt, så står den seg den. Men du, Sjalli, ja. Vi må ha med noen kvinnfolk også. Herlig. Du er interessert i kvinnfolk, ikke du? Ja, faktisk. Ja, det er jeg litt glad for. Du er glad for det? Ja, det er sin kjepp hans og folk er glad for. Ja, ja, der ser du. Her kommer... Sigrid. Hva heter det for noen da? Sigrid fra Soknaren, russ hun nå. Ja, russ, ja. Ja, da skal vi se, det var kanskje den eneste russen som får til å synge så pent som synger her med Paul McCartneys låt My Valentine. Den må vi tåle i dag, fordi om det er lenge til Valentine's Day, men det går jo an å forberede seg. Har du begynt å forberede deg til Valentine's Day? Nei, tar det på sparket. Du tar det på sparket, men du må jo bestille bord langt til. Ja, det er kanskje en grunn til at jeg er single. Du har ikke funnet noen nå. Nei, jeg har ikke. Men okay. Jeg gir aldri opp. Er det noen som har lyst til å invitere en Charles på Valentine's Day, da, så kan dere skrive et brev til Petters Popshow, 7060 Klæbu, rosa konvolutt med god lukt, eller send en mail da, til hjemmesiden vår. Ja, men her, nå hører vi på Valentine, ja, sammen, vet du. Ja.
Ok. Sigrid Hansen. Her kommer han. What if it rained? We didn't care. He said that someday soon the sun was gonna shine. And he was right. This love of mine, my Valentine. As days and nights would pass me by, I tell myself that I was waiting for a sign. Then he appeared, a love so fine, my Valentine. And I will love him for life, and I will never let a day go by without remembering the reasons why. He makes me certain that I can fly, and so I do without a care. I know that someday soon the sun is gonna shine, and he'll be there, this love of mine, my Valentine. And I will love him for life, and I will never let a day go by without remembering the reasons why. He makes me certain that I can fly. What if it rained? We didn't care. He said that someday soon the sun was gonna shine, and he was right. This love of mine, my Valentine. My Valentine. Ja, det var sangen om Valentine's og Charles. Hva gjør du hvis du får henvendelser på Valentine's Day nå? Nei, jeg har jo litt begrenset kapasitet, altså de jeg må si nei til, de jeg må sende retur da, de får et t-skjorte fra Petters Popshow i Trøstevren min. Kan jo få koppen min. Ok, ok. Ja. Nei, så da er det bare å forberede seg til Valentine's Day, men vi skal bevege oss litt videre da, til noe som kanskje har noe med Valentine's Day. Egentlig ikke, men det kan jo være på Valentine's Day, i hvert fall når det har med deg å gjøre. Ja. Based var jo her. De var det. Fantastisk flott band. Ja. De har jo kommet med en ny single, noe som handler om ja, kanskje der Sjals bakfra. Ikke godt å vite. Nei, ikke godt å vite. Hvor de henter inspirasjonen? Nei, jeg har ikke peiling. Men låta heter i hvert fall Rævsprekken min, og ja, den har vist det, Din, ja. Den går sånn. Jeg tar meg nå. Klar for fest. Jeg har ikke vært full på skit lenge. Helvetes koronaen for dem jeg og alle andre. Jeg tør ikke tørre å være rett med hverandre enn på hverdagen. I kveld er det sommerfest på pappa skal ko. Skal bli forbannet godt med en dram nå. Jeg vet, jeg vet ikke på lagret som nylig har vært engasjert. Som jeg mener observert at jeg studer dumpa mi en gang eller to. Jeg går bort og to nå. Må tørre opp i opp til dans. Vent litt. Jeg går bort og to nå.
nedskalert. Mesteparten av både ansatte og inventaret maltraktert. Spørs vel om en eller annen har vært bort på å sprite opp den kaffekanna med til den andre. Midnatt og alt av forstand av fordufta. Møbler, flasker og kollega flyr gjennom lufta. Snur meg rundt og der står hun og smiler. Jeg trekker buksa godt på meg og hopper ut i det. Jeg går bort av tono og tør opp i opp til dans. Vent litt. Sikkert ikke å vise frem ræva mi til hele verden. Tror jeg skal koste på meg noen superlekkere buksesæla. Hei gutt, jeg liker rævsprekken dine. Skjer den hver dag, jeg syns den så fin. Hei gutt, jeg liker rævsprekken din. Den vises hele tida, og jeg syns den så fin. Ja, Charles, vi har rundballen på plass her, ser jeg nå. Ja. Hva er det noen spesiell grunn til at du har lagt frem den i dag også? Nei, det er jo en gave vi fikk fra bygdene i Selbya, fra Elvetuns. Ja, men nå er det sånn at du har blitt på lag med bonden eller noe sånt, ikke det? Ja, det er jo bonden som gir oss mat, drikke, klær. Klær også? Ja, søvn får vi noe ull fra ut, ja. Jo, det jeg vet ikke hva dressen din har laget av, jeg. Det er ja, olje også. Nei, men boksdressen din var noe mye olje. Jeg tror ikke det er så mye olje her, kanskje litt rann. Jeg vet ja. Ikke, jeg må sjekke på butikken jeg kjøpte den. Ja. Jeg må ringe på høyere og høyere. Ja, ring med sønnen din. Men det kan være litt olje. Men det var nok om bonden, ja, den rundballen, den skal jo følge oss. Det er jo, som sagt, du sa en gave fra Elvetunnsorkester i... I Selbu. Ja, Selbu store sønner. Og da må vi også være litt på lag med bonden i dag og marker det, for det var en sånn periode nå med litt argumentasjon ja. Fra agronomene om dagen. For å berge fremtiden i jordbruket. Ja, det er viktig ja. At vi får norske... Norske våre. Ja, og får norske bønder må holde stand, vet du. Ja, ja. Det er viktig, viktig bærekraft i Norge. Ja. Vi skal ha... Nesten å rese til Oslo snart nå, Peter. Ja, jeg har vært i hovedstaden før, jeg. Men vi skal ha en artist som også har vært og underholdt mye for folk på distriktet i Norge, og i store byer også. 70-åringen. 70-åringen, ja. Her kommer selveste Terje Tysland med en av sine masterpiece, nemlig Klokkeren. Er klokker i heimbygda start for et rygda men må ut natura for å fest og drar jeg ned til byen langt ifra stryn langt fra både lensmann og prest jeg drikker meg skit av full snakker bare tull artig er det likevel jeg møter vennen min så søt og så fin med balsam for kropp og sjel ja, kjærlighet er jo så mange for det Klokkeren han hadde jo så lydelig Og de som kaller det for lydelig Er kanskje litt besunnelig Vi sjekka inn på hotell Før vi gikk ut på litt spill Det er jo det jeg er for Vel, det kostet litt peng Men jeg har sparet lenge Så trengs det så har jeg mer
Jeg drekk meg skita full Snakker bare tull Så full at jeg ser i et land Har jo vennen min Som kan bære meg inn Han jo som en stor, sterk mann Ja, kjærlighet er jo så mangefoldig Klokken han hadde jo så nydelig Og den som kaller det for lidelig Er kanskje litt besunnelig Da det var dag og vi lå der i lag Jeg og så god vennen min Det verste har skjedd Ja, da døra med et Kom presten ramlet inn Han var så skita full Snakk og bare tull Og plutselig var vi tre i samme seng Han sa min Gud Kjære klokker, det er du Dere har jeg håpet på så lenge Ja, kjærlighet er jo så mange folk i Klokken han hadde jo så nydelig Og de som kaller det for lidelig Er kanskje litt besunnelig Ja, kjærlighet er jo så mangfoldig Klokken han hadde jo så nydelig Og de som kaller det for lidelig Er kanskje litt besunnelig En liten snutt der da fra Amland sin nye singel Hang On. Så skal vi over da, Charles, til noen kvinnfolk fra Nord-Trøndelag. Ja. Du har vært med oppe i Nord-Trøndelag og spilt, du. Ja, mye Nord-Trøndelag. Verdalen, Levanger, Steinkjær. Ja, regjengen her er jo fra Innherred. Ja. Gras, den påstås å være det mest spennende som skjer i trøndersk musikkliv for tida. Ja, jeg synes det kan være bra beskrivelse på henne. Ja, så her skal vi få høre et live-opptak om Imre, og det, de jobber jo fremover nå med masse store, artige ting på gang. De skulle jo fortelle til hvordan det var at de skulle ta med seg en Frode Fjellheim og flytte i kloster. Ja. Så det er jo så mye røpere på henne at du kunne kanskje vært med i kloster, eller sånn. Ja, jeg tror kanskje du også kunne vært med. Du er jo. Kanskje det er plass til det, da. Ja, mulig. Det, nei, vi må holde oss her. I hvert fall en høg med skjarmerne jenter ja. Med noen mannlige musikere også. Det er bra. Her kommer Gras. Dagen nu förbi
til meg, her får du alt du vil ha. Kom til meg om du tør. Hei, kom til meg. Kom, kom. Skal du få alt det du drømmer om her, får du glitter og stas. Her skal du få, kom, kom. Hei, kom til meg, hei, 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 kom til meg, bare kom. Hei, kom til meg. Det var Gras, fargerike jenter fra Innherredområdet. Skjalds, vi skal over til en fargerik person til. Ja. Fra Røros. Haika jorda rundt, han. Haika jorda rundt med kassegitaren, og ja. Kom hjem og kjøpte seg en Rolls Royce, og skrev faktisk spille Elden. Elden etterpå. Og han jobber med et nytt sånn teater-musical-spill nå også, så det blir spennende å følge med Arnfinn i fremtiden, men... Han har også nettopp da gitt ut en ny soloplate, og han har en flott låt der som handler om et yrke som ikke er så vanlig å ha lenger, men Grindgutt, har du vært Grindgutt, Charles? Ja, jeg husker at vi må ta opp grinja, men da er vi tilbake til førre skolepliktig til alder, ja. Tidlig i 70. Så du har jobbet som Grindgutt? Ja, jobbet. Har hatt opp grinja, ja. Og ja, ja. Hadde jeg igjen nå. Har fått betalt, da? Ja... Lønn i himmelen. Lønn i himmelen. Ja. Vi skal høre på Arnfinn og mimre sammen han på tidligere arbeidsplassen hans som grindgut i oppveksten. Som liten satt jeg der og dingla med føden og passa på. Venta i spenning og iver om noen ville komme. Lik gikk ofte dagen, grindgutt jeg var. Men øra i lomma, det var bra nok da. Kvelden så lå jeg på senga, jeg telte penger, store små. Femmerne, de var finest, med en elgjokse på. Grindgutt jeg var, sommeren 62. Lenge ser jeg det nå.
Trinda står der enda, men nå synger hun på siste vers. Veien, den farbar, men bare for traktor og en annen hest. Arnfinn Strømmevold, var det da med låta om det muligens 100% nedlagte yrket Gringut? Kanskje det. Ja, vi skal hadde jo besøk av et flott partyband fra Namsos. Ja, Grannes. Grannes, ja. De er jo også ut med en ny singel da, som var presentert for første gang her. Og det blir nok en bra partylåt rundt omkring på distriktet, vil jeg tro, fremover. Et bra liveband. Veldig bra liveband, og vi skal mimre litt fra besøket de var her i studio, og spilt låta som da er deres siste singel, Jeg vil ha deg. Minuttene blir til timer akkurat nå. Ser deg for meg gang på gang. Du er sola, vind og vann. Og jeg trenger alt akkurat nå. For jeg synger til deg kun. Til deg kun for deg.
Ja, Charles, Grannes, men jeg vil ha deg. Kjem du til å spille låten her? Ja, jeg liker jo å spille trøndersk og norsk musikk og publikummet mitt. Men håper du at det står kvinnfolk under DJ-pulten din og sønger med på den her, da? Ja, her, det, du blir høy på livet, da. Ja, det er nydelig. Det er drømmen. Nydelig, Charles. Håper å få tilbake den tiden. Det er flott. Vi hadde jo besøk av Traveling Strawberries, og de gutta har jo holdt på siden slutten av 60-tallet. De har jo forskjellige settinger med Difference og Traveling Strawberries og julkalender og diverse. Og de hadde jo en par artige ting å fortelle. Ja, men nå har det jo vært, som du sier, det blir ny reprise på julkalenderen etter 20 år. Men hvilke andre planer har, har Traveling Strawberries? Nå har jo ikke blitt yngre med årene, eller? Hæ? Hva? Prekkes. Jeg ser jo, Ivar nå har da blitt over 70 år, men nå har han fått 70-talls sveisen på året? 71-talls sveisen. Nei, da bestemte jeg meg for at håret i nakken skulle få vekst til sommeren når koronaen var bort. Ja. Men nå blir det neste sommer. Hvilken sommer, ja. Ja, hvilken sommer, så det får noe bare vekst. Så han, så tenkte jeg når han begynner å snuble i håret, det blir ordentlig, vet du. Ja, det blir lærende. Ja, ja, ja. Men ok, sånn blir det nå. Men altså, planer har vi. Ja. Hvilke planer da? Nei, altså, for det første så skal vi jo spille, vi øver litt, og vi synes det er artig, og det kommer noen nye ting, seglene litt sakte da, det går ikke så fort som før. Og så har vi planer om en podcast, som skal ta for seg den tidsperioden, altså om oss, men mer den perioden fra 60-tallet og frem til nå, hva har skjedd, og hvor har vi havnet den på denne veien på frem de årene, det planlegger vi. Og hvorfor. Og da planlegger vi å kanskje få det til høsten, det blir da både opptak av lyd og bilde. Så håper vi får på mye andre da, som ikke slipper å se på oss. Det blir podcast med bilde. Yes, my dear. Så vi har litt rann, så det er liksom det som er den fremste, men det blir bestandig etter andre. Men blir det noen ny plate? Vet ikke. Veien blir mens man går, er ikke det, tror jeg? Ja. Det blir til mens man går. Men ja, vi øver noe da. Vi øver, og så ser vi om det kommer noe, så plutselig dukker du opp. Og da øvde vi. Og så har vi en jobb til. Og så har vi ikke noen flere jobber i år. Nei, ikke som travling, men hver enkelt av oss har den. Ja, men det blir. Det kan jo snu seg verden. Når vaksinasjonsperioden er over, så vet du hva som skjer. Aldri har noen ventet så mye på et stikk som nå. Det er... Ja, sånn i handa, ja. Nå begynte jeg lurt på det. Men hva... Ja, sånn, ja. Men hva... Nå skal vi få høre dere med... Vi skal gjøre en John Lennon-låt. Hva er det Beatles og John Lennon som liksom har vært de store forbildene fra 60-tallet, eller? En av dem. Det er Beatles-fans. Så jeg har bestandig vært Stones-fan, ja, men jeg er en sånn skap Beatles-fan, da, vet du. Okay. Så det er Beatles som var duksende. For meg så er det helt naturlig at det blir John Lennon, altså han er jo min favoritt. Når jeg kjenner i stua til meg, så henger da John Lennon på veggen der, så henger Elvis på veggen der, og så henger da Don Corleone inn på andre stua midten, så det første som man møter, om det står opp om morgenen, men John Lennon, det er konge også. Men du har ikke bildet her selv? Nei, eneste jeg har i huset, det er faktisk den første gullplata vi fikk for julkalenderen, det er eneste jeg har som indikerer på at det bor musikere der. Og der er jo Nisse. Og der er Nisse, ja. Så det er en bra Nisse. Nei, jeg har ikke noe behov for å ha noe mye bilder hengende av meg selv. Den skjer seg i spillet når den passer en gang, så alle bildene er tatt ned. Men for dem som lurer da, så hvis det åpner seg verden igjen, så vil Traveling Strawberries vil jo bli skje ut på jobba, og det er mulig å engasjere dem, og det er mulig med konserter, og dere er klar for lang igjen. Det kan bli forskjellige varianter, bare oss tre, eller med, vi har jo medspillere også. Det er jo enkelt ganger at det er litt gitt å ha med seg en tromma og en keyboard. Det har vært litt dårlig. Men akkurat i koronatiden så er det jo
er det jo liksom veldig bra at man er så få som mulig, for man kan jo ikke spille for så mange. Nei, nei. Så det er liksom sånn one-man-show-tid vi har inne i nå. Eller få. Det er nydelig, gutta. Tusen hjertelig takk for at dere kom, og lykke til videre. Jo, takk. Tusen takk. Takk. Takk det samme. Ja, Traveling Strawberries, de har jo gjort mye fantastisk fint, men det er jo så langt unna jul nå at det passer seg kanskje ikke med julkalenderlåt nå på sommeren, så de gjorde en fantastisk versjon av låta til John Lennon, Grow Old Along With Me, og ja, den må vi bare høre nå også, ikke sant, Charles? Fantastisk. Grow Old Along With Me, Traveling Strawberries. Grow old along with me. The best is yet to be. When our time has come, we will be as one. God bless our love. God bless our love. Grow old along with me. Two branches of one tree. Face the setting sun. When the day is done, God bless our love. God bless our love. Spending our lives together, man and wife together, world without end, world without end. Grow old along with me. Whatever fate decrees, we will see it through. For our love is true. God bless our love. God bless our love. Na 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 na. Da har vi sett på litt høydepunkter fra vinter og vår. Ja, imponert det. Ja, mye artige gjensyn her altså. Men nå blir det jo forhåpentligvis litt god vær og litt sommer. Planer har du i sommer da? Nei, det er jo spill stort sett hver helg da, hvis det går som vi tror. Ja. Kanskje jeg vil med deg på en par jobber og bryllupsspilling og litt forskjellig sånn. Har du forresten den der Spotify-lista ennå? Ja, ja, ja. Charlie Silas fra Petters Popshow. Den eksisterer. Er den oppdatert, da? Ja, det er ikke sikkert vi alltid har plass til å putte på noen der, for det ryr jo på med artister. Ja. Vi kan jo putte på en ny Vavol-låt snart, sikkert også. Ja, det kan være det. Ja. Skjer det noe på den internasjonale fronten, da? Peter Wave? Ja, det gjør faktisk det, altså. Nå kommer det ny single, og vi var jo her i Petters Popshow med et band her, og spilte inn den nye single, men den... På grunn av korona, så ble det jo flyttet fra mars til mai. Så nå skal jo den låta ut, og det blir veldig spennende. Det skal jo lanseres i hele verden, med England som utgangspunktbase. Så det blir jo veldig spennende og artig å være med på. Vært på listene i England før, du. Ja, har det. Men vi får noe så. Så sesongen her nå, Charles, er over for oss. Vi kommer tilbake siden nå, bør vi, ja. Ja, vi satser på at vi gjør en sesong til før vi er tilbake til normal igjen. Så da slutter vi av med mitt eget alter ego, Peter Wave, og den nye singelen, Charles, som heter... Scandinavian Girl. God sommer.
Petters popshow presenteres av Ris Bilglass, PW Entertainment, din arrangør og underholdningsleverandør, Bunnpris, billig mat, raskt og enkelt, og DJ Charlie spiller dine favoritter.